Nei, det var da jeg fikk invitasjon, for jeg synes det var veldig rart at ikke jeg var blitt forhørt der, liksom, i forhold til hva som passer på meg og sånn. Blir det bra? Det ser kjempebra ut. Ja. Får litt tips til bryllupet? Ja, det var det også. Jeg må bare sminke meg selv. Ja, det må du nok. Hei, Gry. Hei, Tanja. Da hadde du sett som en prinsesse. Nå er du bare Melissa fra Far. Ja. Du ligner faktisk på Melissa fra Far, tenker jeg. Nei, jeg er Madonna. Nei, jeg er Madonna. Ja, ok. Sei da, Tanja. Super babe. Du er skikkelig fin, altså. Ja, det er bra. Vi gjør litt sånn, sånn at du ser hele deg. Keep it turned on. So excuse me for getting, but these things I do. You see, I've forgotten if they're green.